Victoria, første halvdel av første omgang var so-so. Andre halvdel av andre omgang var mye god klikk-klakk-fotball. Én touch. Min opplevelse er at vi var en halv meter med flaks i ballspretten unna 4-1. Hva sier du? Diskuter. Ja, jeg syns det var en veldig bra oppsummering. Nei, du har helt rett i det. Vi starta ikke så veldig bra i første omgangen. Men vi blir enige om hva vi skal gjøre i andre omgangen. Bare det vi har trent på i hele uka. Og vi ser jo bare når man lar ballen gå på ett og to touch, så kommer man seg fort gjennom leddene der. Så nei, vi er veldig fornøyd med at vi får med oss de 3 poengene. Det var ekstremt viktig. Det er 3 deilige poeng. Ja. Vi hadde jo blant annet hadde vi Synne på blank gold. Ja. Hvor langt unna er hun å bli den målskåreren som vi håpet hun skulle bli? Ja, hun var ikke langt unna. Jeg sto jo like bak der og trodde jeg, eller hun hadde jo, hadde hun fått ballen på mål, så hadde hun truffet. Fordi keeperen var jo på vei andre veien der. Så ja. Vi hadde jo en del sjanser. Så ja. Det er jo de 3 poengene som er deilige. 2-1 er litt for dårlig betalt. Men synd med den uflaksen i ballspark. Ja. God helg. Ja, tusen takk. Ja, Celine. Far med tippeligaerfaring, bror i tippeligaen. Du er i toppserien. Har din mor drevet med noe toppidrett? Faktisk ikke, men hun har alltid vært der, altså. Veldig Ok, så hun er den gode coachen og fotballinteressert. mentoren. Ja. Men du har jo tatt steg. Hva er det som har skjedd i hodet ditt den siste måneden? Det er ikke godt å si. Jeg føler jeg har i hvert fall fått tillit, og det har vært veldig gøy å få lov til å spille. Og da man fortsetter å få lov til å spille neste kamp, så er det jo veldig gøy. Fordi at i dag leverte du jo Du rullet jo på venstrebekken defensivt, og du leverte mange gode offensive baller. Ja, for det der er en veldig positiv forandring som jeg har sett Ja. fra pressesiden, der jeg har veldig god oversikt. Ja. Fordi du har fått mye selvtillit i det siste. Jeg har merket selv at det har blitt litt lettere å tørre litt mer. Da. Ikke være så stressa hele tiden og at du bare skyter ballen fra seg. Så fått litt lavere skuldre i hvert fall. Og det merkes, og det er deilig å slippe å stresse så mye. Akkurat sånn som Jeppe har hatt det på Ja. seniorlaget. Ja. Dere har hatt den samme type skuldersenkning, begge Det har to. mye å si. Det er veldig gode. Hvilken av pasningene er du mest fornøyd med i dag? Oi. Nei, det syns jeg er vanskelig å svare på. Nei, det vet jeg faktisk ikke. Ja, men god kamp og store fremskritt de siste par hjemmekampene. Det er Takk. gøy å Veldig se hyggelig på å deg. høre. Veldig hyggelig å høre.